Mitt navn Anne Hjortveit, og jeg jobber i Norsk Klimastiftelse. Og prosjektet vårt, Klima som finansiell risiko, det har støtte fra Finansmarkedsfondet. Vi har gitt oss støtte både til den rapporten som ligger ute her nå, og til fire arrangementer rundt om i Norge. Så vi har vært i Stavanger, og Bergen og Trondheim, og har siste arrangement her i dag. Så da det flott at så mange kommer. Så vi glade for samarbeidet vi har hatt med CICERO, Senter for klimaforskning, og med Finans Norge, som har vært med oss på reisen rundt i landet, og som dermed har bidratt til økt offentlig samtale om dette temaet, som mange synes er nytt og vanskelig. Mer om saken, klimapolitikk og klimaendringer og ny teknologi, og ikke minst mer og rimeligere fornybar energi, det vil føre til store endringer de kommende årene. Å vurdere finansiell klimarisiko er derfor viktig, særlig for de som skal investere langsiktig, og også når det skal lånes ut penger. Så det er tema her i dag. Noen lurte forresten på om det var en hashtag. Det er det. Klimarisiko er det. Thon Wifi, det er jo da nettjern, den kan de bruke. Og da er passordet Thon Guest. For de som har lyst til å twittre, og de som har lyst til å være på nettet. Yes. Så er det sånn at Norsk Klimastiftelse, vi er 6 år gamle, og vi samarbeider med kunnskapsinstitusjoner for å sikre pålitelig og fersk kunnskap om de temaene vi jobber med. Og da er det NTNU, Universitetet i Bergen og Bjerknes Senter for klimaforskning og CICERO, blant andre, som sikrer oss oppdatert og pålitelig kunnskapsgrunnlag. Og for å forklare alvor i situasjonen som verden er oppe i nå, og en av grunnene til at flere forhåpentligvis forstår at det må gå fortere med energiomstillingen, så har vi da invitert Kikki Kleiven, som jobber på Bjerknes Senter for klimaforskning. Du kan komme opp mens jeg presenterer deg. Du er jo da det som kalles førsteamanuensis, og du jobber på Institutt for geovitenskap, det er i Bergenssenteret, og du har jo en mangslungen bakgrunn. Du har vært til sjøs et år som forsker, så har du vært på 7 internasjonale ekspedisjoner for å forske, og der 3 av de i Sørishavet. Og i januar-februar, tror jeg det var, da var du i Antarktis, som foreleser på en større tur der. Så du har jo faktisk fersk, også veldig fersk egenvitne. Ja, så du skal fortelle oss nå hvorfor det haster med energiomstillingen. Tusen takk. Takk for introduksjonen. Er det alltid sånn lykkelig, så prøver jeg den. Vi skal egentlig begynne med våren i Bergen. Og så skal vi ta oss en tur til Antarktis. Dette er et av de vakreste symbolene på våren i Bergen. Blomstrende kirsebærtrær. Mer eksotisk kan det knapt bli i regnbuebyen. Rosa blader drysser. Vi går der og nyter våren og tenker fantastisk at noe så eksotisk kan blomstre på 61 grader nord. Og i hundrevis, tusenvis av år, så har de i Japan gått under kirsebærtrærne. Den første dagen når de blomstrer i Kyoto, er en kjempestor feiring. En feiring av våren at livet starter på nytt igjen. Det er en så stor feiring at gjennom hundrevis av år har keisere og munker samlet data og skrevet ned den første dagen kirsebærtrærne blomstrer. Og en kollega av meg samlet alle disse datoene og plottet de over tid og fant frem denne kurven her som ble publisert i vår. Så viser tilbake til år 800 keiserens notater om den første blomstringen i Kyoto plottet mot hvilken dag på året blomstringen starter. Og i dette, jeg som elsker å forske på klima tilbake i tid, kan jeg lese middelalderens varmeperiode, den lille istid, hvordan dette påvirket blomstringen av kirsebærtrær i Japan. Litt sol, litt endring i vulkanisme. Men så kommer vi frem til 1850. Og så ser vi at blomstringen av kirsebærtrær i Japan skjer tidligere og tidligere, hvert eneste år. Og dette skjer uten at folk har tenkt over det, uten at man reflekterer over det. Tenk selv, hva er det med hensyn til klimaendringer som er ditt kirsebærtrær? Er det krokusene i hagen? Er det det at du ikke kan stå på ski lenger på påsken? Dette er et veldig sterkt signal. Et fantastisk datasett som setter menneske og natur
og det som vi virkelig bryr oss om i en unik sammenheng. Mitt kjærlighet her Antarktis. Og det enorme isolerte kontinentet dekket av is i sør, så langt vekk fra oss her vi sitter i dag og skal snakke om klima som finansiell risiko. Hvorfor har Antarktis betydning for oss? Hva det vi skal bry oss om med dette enorme kontinentet? Jeg var der nede i februar, det var med Hurtigruten, jeg var invitert som foredragsholder. Og jeg har vært i Antarktis og disse regionene tre ganger før med 7 år som mellomrom. Og jeg kan se enorme endringer på isdekkene som ligger på den antarktiske halvøy. Men også når vi her som gikk gjennom Beagle-kanalen, vi ser dette lysegrå feltet her, som bare for 7 år siden var dekket av store isbreer, som kalvet nesten ned i fjorden. Så både på fastland, i sørlige deler av i Sør-Amerika og på den antarktiske halvøy, så ser man store endringer. Og det som unikt med Antarktis at det rett og slett mixmasteren til havet. Her møtes alle verdens havstrømmer, sendes rundt Antarktis hvor de sterkeste vinder av havstrømmer her. Her får vannet nytt oksygen, her får vannet næring som går ned på dypet og fornyer alle verdens hav. Antarktis spiller en enorm rolle for fiskeriene langs vår egen kyst. Og det som spesielt med Antarktis at isen når kysten, og ute med kysten så det som vi kaller for isbremmer. De delvis flytende og delvis fastfrosset i kontinentalsokkelen. Og disse isbremmene holder på mange måter isen i Antarktis tilbake. Og isbremmene av enorme dimensjoner. Fronten her nesten 300 meter høy. Det kjempedimensjoner. Men veldig mye denne isen flyter, og skulle den brekke løs og dra ut i verdenshavene, så påvirker ikke dette havnivået. Men når isbremmene går, så det som champagnekorken i en flaske går. For disse isbremmene, de holder på den antarktiske innlandsisen. Når isbremmene brekker opp og smelter, så vil brevene på Antarktis sette fart, og de vil kalve, og det vil bidra til øket havnivå. Og jeg tror de fleste av dere har fått med dere overskriften om det som skjedde med det som kalles for Larsen-isbremmen på den østlige delen av den antarktiske halvøyen. Der kunne man følge denne sprekken som fra uke til uke utvidet seg, og man lurte på når tid kom denne bremmen til å gå. Larsen C, det den tredje av Larsen-bremmene som nå brekkes opp. I 95 gikk Larsen A, som ligger vesentlig lenger nord. 2002 gikk Larsen B, og nå, 12. juli, brakk et stort bit av Larsen C. Og det var fantastiske bilder, her er det samlet inn fra fly og fra satellitter, hvor man da kunne følge med dimensjonene. Her har du et relief på 100 meter i denne sprekken. Og 6.-7. og sprekken gått hele veien fra ut av havet, og man kunne da ha denne dette svære islokket som brøt løs, på størrelse med Delaware, på størrelse med Wales, som brekker ut i havet. Og det vi vet at isbreene som ligger bak denne Larsen-bremmen, de står for, når de nå har 10 centimeter øket havnivå. Men vi har mer i vente i Antarktis. Og her, dette bildet viser at her har du domen over Antarktis, så er det omtrent 3 kilometer med is, som ligger der på presset. Og når flere av disse isbremmene går, så vil isen øker i hastighet. Spesielt Pine Island-breen, et stort felt som ligger i denne regionen her i Antarktis. Når denne bremmen nå snart brekker løs, og vi har sendt sonder inn, men for å si at det nå kommer mye mer varmt vann inn, den eroderes, den brytes ned, så holder den 10% av det vestantarktiske isdekket. Og da begynner vi å snakke om 1 meter til 2 meter med havnivå. En helt annen dimensjon. Og dette det som skjer. Varmere havvann på grunn av global oppvarming kommer inn under bremmene, brekker de løs, de eroderer tilbake. Til slutt så forsvinner denne isskjelfen eller bremmen, og de store isbreene settes i bevegelse. Dette har enorm betydning. Og utfordringene som vi må jobbe med, og jeg ser frem til å få diskusjonen, det at dette skjer. Det rett og slett nesten uhåndterlig å ta fatt i. Skal vi gjøre det, så kreves det enorme, store utslippsreduksjoner. Hurtig.
for å reversere det som skjer. Samtidig så har vi sluppet ut mye klimagasser. Vi har investert i flere graders oppvarming på slutten av dette århundret. Noe som også fordrer at vi må tilpasse oss. Jeg kom i går natt fra de franske Alpene og Côte d'Azur-kysten og vært der med 180 studenter i 10 dager i et område som preget av måneder med tørke. Samtidig, på andre siden av Atlanterhavet, så står folk til hals i vann i Houston. Vi ser disse enorme endringene, og Kristin skal snakke mer om hvorfor de der og hvilke mønster vi ser rundt i verden. Men dette ikke noe som vi kan ligge oss vekk fra lenger. Og det som var ekstra spennende for meg å se, jeg har en feltgeolog som går ut og ser og observerer og er øyevitne til dette over snart et langt liv i forskning. Men vi var på den store satellittfabrikken i Sør-Frankrike, Thalia, hvor de nå sender ut de nye issatellittene og havstigningssatellittene. Så vi sitter her og diskuterer. Isbremmene går i Antarktis, havnivåstigningen akselererer, noe som vil påvirke oss i generasjoner fremover. Tenk litt etter selv. Hva som ditt kjønnsbærtre. Tusen takk til Kikkin Kleiven. Da skal det dreie seg om hvilken klimarisiko bankforsikring og investorer må forholde seg til, og hvordan man møter klimarisiko som veldig stor og uoversiktlig, og hvordan investerer man da sine penger fornuftig. Og det komplisert å være langsiktig investor og pengeutlåner når verden står foran en sånn omfattende styreoperasjon. Ida Kreutzer, du er administrerende direktør i Finans Norge, som da organiserer finansnæringen i Norge. Jeg tror du har om lag 240 medlemmer, som da har om lag 50 000 ansatte. Så det er en stor sak. Du har også vært leder av regjeringens ekspertutvalg for grønn konkurransekraft, og du har jobbet med bærekraft i veldig mange år. Dere blir anledning til å stille ham et par spørsmål etter hans innlegg, for nå skal han forklare oss hvordan bank, forsikring og investorer må ta klimarisiko med i sine vurderinger og fremover. Vær så god. Takk for det. Strålende å være her. Dette er et viktig tema. Altså fordi finansielle risiko, eller risikoforståelse sett fra et finansielt perspektiv, det gir grunnlag for å prise risiko. Hvis du forstår risiko, og du kan sette en pris på den, så kan du også håndtere risiko som finansaktør. Og det gir insentiver. Det er det som styrer investeringsstrømmene. Det er det som styrer lånestrømmene. Det er det som styrer prioriteringene i privat sektor. Og det er det som i stadig større grad er med å påvirke prioriteringene i deler av offentlig sektor. Så jeg vil hevde at dagens tema, det er den ultimate kjernen i å forstå hvordan vi både skal håndtere og påvirke den utviklingen vi nå står foran. Og takk for hyggelig invitasjon og introduksjon, og i det perspektivet du trekker opp, så er det også nyttig da å ha med seg at de medlemmene som og de institusjonene som er medlemmer i Finans Norge vel har en forvaltningskapital på ca. 6000 milliarder kroner, som da er store deler av det norske finansmarkedet. Og derfor er dette noe vi bruker tid på å tenke gjennom. Så er det sånn at altså jeg tror som borgere, og som foreldre og som aktører, når vi hører risiko, så tenker vi at det er noe vi må unngå. Ikke sant? Er det noe som er risikabelt, så er det skummelt, og da trekker vi oss tilbake. Men i vår kontekst så er risiko noe vi må forstå, og det er noe vi må håndtere og styre, og vi må ta beslutninger på bakgrunn av risikoen. Fordi vi har en del målsettinger om ting vi ønsker å oppnå. Vi ønsker, vi er enige, det er en av de få tingene vi er relativt enige om i Norge, er at vi skal nå ambisiøse klimamål innen 2030. Mange ønsker, og mange mener at Norge bør være et lavutslippssamfunn i 2050. Det betyr en betydelig transformasjon. Den skal vi gjennomføre, og så skal vi samtidig klare å skape nye arbeidsplasser. Antagelig er det mellom 5 og 10.000 nye arbeidsplasser i privat sektor i året. Og vi skal gjøre det på en måte som bidrar til verdiskapning som grunnlag for finansieringen av det norske velferdssamfunnet. Norge er et av verdens beste land å bo i.
men vi også et av verdens dyreste land å drive per capita. Da må verdiskapningen per capita være høy. Så vi har tydelige målsettinger. Vi ønsker å oppnå noe, og som Einstein sier, altså, definisjonen på galskap å fortsette å gjøre det samme som før, og håpe på et annet resultat. Ikke sant? Så vil vi ha et annet resultat, så må vi gjøre noe annerledes. Og det å gjøre noe annerledes betyr risiko. Og hvis vi da opptrer som institusjoner, som investorer, som banker og som aktører på samme måte som vi normalt gjør som foreldre i møte med risiko, at vi da går et skritt tilbake og sier at da sitter vi hjemme stille, vel, da oppnår vi ikke et annet resultat. Så det som poenget at vi må ta risiko. Hele poenget at vi må ta risiko. Og da det en stor fordel at vi skjønner om hvilken risiko tar vi, hva det innebærer, og hvordan kan vi ta risiko på et intelligent sett. Og da synes jeg, altså Klimastiftelsen har jo grepet begjærlig fatt i den strukturen som Bank of England utviklet på å tenke gjennom klimarisiko i et finansielt perspektiv. Mark Carney har sentralbanksjefen i England. Han har blitt en veldig sterk talsmann for dette, og han har tydelig sagt at klimarisiko kan true finansiell stabilitet, og at vi står oss på å forsøke å trenge inn i og forstå de risikene vi nå møter, og han deler de tre. Den ene det den fysiske risikoen, og det den som kanskje lettest for oss å forstå, fordi vi ser den når hus blir tatt av flom og går nedover elden. Der vi ser det når folk står med vann til halsen i Houston. Men underliggende så det jo slik at risiko to forhold. Altså risiko dekomponerer vi i sannsynlighet og konsekvens. Hvor sannsynlig det at noe skjer? Og hva konsekvensen hvis det skjer? Og det jo den analysen som forsikringsselskaper har gjort til alle tider når man setter en forsikringspremie. Hva sannsynligheten for at bilen bulker? Og hvis han bulker, hva den sannsynlig forventede skaden? I stort så det den analysen vi gjør når vi vurderer den fysiske risikoen. Og med våtere, vildere klima, med de endringene som Kiki på en helt fremragende måte har beskrevet for oss, så øker den fysiske risikoen. Og da det tre perspektiver på det. Det ene perspektivet, det når vi forstår mer av den fysiske risikoen, da forstår vi også hvor mye det rasjonelt for oss å investere i å begrense klimaendringene. Og det regnestykket har Støren jobbet en del med, og vist at det veldig rasjonelt å investere forebyggende for å redusere klimaendringene, og dermed redusere klimarisikoen. Det andre perspektivet, det hva rasjonelt for oss som samfunn å tilpasse oss de klimaendringene som uansett kommer. Og selv om vi har 1,5 grad eller 2 grader, så blir klimaendringen til dels betydelige, og den finansielle eller den fysiske risikoen øker. Og da må vi jobbe med klimatilpassning. Da var det et stort seminar i Sogndal i går sammen med Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap, som jo systematisk forsøker å bygge mer robust lokalsamfunn, et mer robust Norge i møte med disse endringene. Så det å tenke igjennom da, hva rasjonelt av oss i å jobbe forebyggende og gjøre samfunnet vårt mer robust, den andre delen av den risikoen, og der finansnæringen veldig sterkt involvert i den diskusjonen. Og det tredje, det å forstå dynamikken. Hvor raskt går det, og hvordan kan ulike tiltak fra vår side påvirke både tempo, sannsynlighet og konsekvens. Så det ansvarsrisiko. Den nyere for mange. Den nyere for mange. Jeg tror jeg skal bare si det relativt enkelt, at det har med to hovedfaktorer å gjøre. Det ene synliggjøringen av produktansvaret, produsentansvaret. Og det andre, det i forsikringsspråket regress, altså konsekvensen av hvordan man håndterer en situasjon. Og la meg ta det første produsentansvaret. Tobaksindustrien et eksempel på en industri der produsentansvaret har blitt gjort gjeldende. Man produserer noe som påfører folk skade, og man har blitt ansvarliggjort. Man har hatt en lang rekke rettssaker mot tobaksindustrien. Et annet eksempel er produsenter av klasebomber. Oljefondet, Storbrand og andre investorer sier at vi gjør produsentansvaret gjeldende overfor produsenter av klasevåpen.
Vi påstår ikke at det produsenten som slipper disse bombene og skaper død og fordervelse, men produsentens arbeid en forutsetning for at bomben kan slippes, og ergo så blir vi ekskludert fra investeringsuniverset. Det produsentansvar. Sett fra finansnæringens ståsted, så ser vi at vi i økende grad blir stilt til ansvar for det faktum at vår aktivitet en forutsetning for at stort sett det meste skjer. Og da har det to risikoer. Det ene renommerisiko, at man blir ansvarliggjort fordi man medvirker til, og det kan gjøre at kunder, regulatorer og andre henger en i en svært ubehagelig lapestol. Men det som sannsynligvis kommer i statusføringen vil også være litigation, altså et finansielt ansvar, et økonomisk ansvar, fordi man har vært med å finansiere noe som har ført til noe. Vi ikke der ennå, men det det Karne påpeker. Jeg enig i at det noe vi må være forberedt på. Det ansvarsrisiko. Den andre delen, det som går på regress, det tenk dere at vi har sagt til en kommune at hvis dere bygger et boligfelt nede i den der myra, så må dere dimensjonere, på bakgrunn av våre tall, så må dere dimensjonere rørene tre ganger så mye som det dere har gjort historisk. Så bygger de det der boligfeltet nede i den myra, og de dimensjonerer på vanlig måte, og hører ikke på råd, og så kommer flommen. Skal de, eller skal de ikke ansvarliggjøres i forhold til den beslutningen? I stadig større grad så blir de ansvarliggjort. Og ultimately så vil vi kunne komme dit, hvor man ikke villig til å gi forsikring i den type tilfeller. Så ansvarsrisiko kommer til å bli en økende problemstilling som vi må være bevisst på. Det tredje overgangsrisikoen. Og den som det har blitt brukt mye tid på, det jo stranded assets. Ikke sant? Altså at litt den der tenkningen at steinalderen sluttet ikke fordi vi gikk tom for stein, men det var fordi det ble introdusert nye teknologier som var mer effektive. Oljealderen går ikke tom fordi vi går tom for olje, men fordi det innføres nye teknologier som mer effektive. Ikke sant? Så det den ene delen av overgangsrisikoen. Men på stort sett alle områder så vil vi se vinnerteknologier og taperteknologier. Og derfor vil vi se vinnerselskaper og taperselskaper. Vi vil sannsynligvis også se vinnerregioner og taperregioner. Noen av oss mener jo at Trump gjør The Rust Belt en bjørnetjeneste ved å forsinke den nødvendige omstillingen som skal komme i kullregionene i Amerika, for eksempel. Så overgangsrisiko går på både teknologi, forretningsmodeller og verdien av aktiva. Og dette jo det finansnæringen gjør. Altså hvis du skal skrelle den der løken som finansnæringen med liksom, å prøve å finne en ultimat kjerne. Hva den ultimate kjernen i all aktivitet i finans? Jo, det å forstå risiko og prise risiko. Det gjør vi som investor. Norske institusjonelle investorer har 1300 milliarder kroner til forvaltning hver dag. Hver time så gjør man en vurdering av kontantstrømmen i den virksomheten man investerer i. Og man forsøker å forstå hva det som påvirker den kontantstrømmen, hva risikoen for at den blir lavere, eller muligheten for at den blir høyere enn det vi har forventet. Og da setter vi en risikopremie når vi rediskonterer den kontantstrømmen. Og så får vi der en nåverdi av den kontantstrømmen. Så enkelt det. Og hvis man da ser at man har investert i et selskap som avhengig, da skal det litt langt fra oss, som avhengig av vann i Egypt, så det jo så innmari teit å ta inn i den betraktningen at Egypt kommer til å mangle 20 milliarder kubikkmeter vann i forhold til behovet i 2020. Ikke sant? Så det, vann kommer enten til å bli en flaskehalsressurs, eller det kommer til å få en kostnad som de ikke har hatt, høyere kostnader enn de har hatt historisk. Det påvirker kontantstrømmen, det påvirker verdien av kontantstrømmen, og det påvirker selskapet. Så det investeringsrisiko og avkastning, akkurat det samme på kreditrisiko. Når bankens kreditkomité sitter og gjør en vurdering, så gjør de en vurdering av hva sannsynligheten for at den som låner pengene i stand til å betale tilbake. Og det vil da være avhengig av at man har en forretningsmodell som bærekraftig i ordets rette forstand. At den robust i forhold til samfunnsmessige endringer. Og når vi da står foran klimaendringer som påvirker en lang rekke faktorer som grunnlag for den virksomhetens kontantstrøm, så må i stadig større grad bankenes kreditkomité ta dette inn i sine kreditvurderinger. Der det mange banker som har begynt. Det få som har kommet langt.
som låntaker så må man legge til grunn at dette blir stadig, stadig viktigere tema. Og vi ser at aktører som KKR jo gjør disse bærekraft-due diligence sammen med en finansiell og en juridisk due diligence når vi da foretar investeringer I relevante selskaper. Det tredje det går jo på forsikringssiden, ikke sant? Og det og det veldig koblet til det jeg snakket om I sted, den fysiske delen av risikoen, og setter riktig pris på forsikringen. Og det betyr at hvis man da investerer forebyggende, og man opptrer rasjonelt, så skal man ha en lavere forsikringspris enn hvis man åpner irrasjonelt og gir blaffen I forebygging. Og gjennom det så det også sånn at forsikringsprising, finansierende risikoprising, har sterke insentiver både til å opptre rasjonelt, men også et sterkt insentiv til å prioritere forebygging. På bedriftsnivå, tenk dere at dere sitter I styret I en virksomhet, så opplever dere da at dette ikke bare et absolutt bilde, men også et veldig dynamisk bilde. Fordi etter hvert som klimarisiko blir synligere og tydeligere, så påvirker det stadig flere av de strategiske parametrene som dere som styre satt til å forvalte. Det tydeligste eksempelet kanskje altså endret konsumentatferd. Tenk dere bare elbiler I Norge, tenk dere at vi sitter I styret I en bilprodusent. Noen styrer I noen bilprodusenter blir helt tatt på sengen over kraften og farten I endringen I konsumentatferden, hvor man I løpet av 6 måneder fikk en elektrisk bil som den mest solgte bilen I et av verdens mest avanserte land. Andre sa at nå, det nå det kommer. Vi forberedt, vi har tenkt igjennom dette, så nå de klare til å eksekute på våre planer. I dag så det ingen styre med I noen bilprodusent med respekt for seg selv, som ikke har fanget opp disse signalene og har en klar strategi for det. Så endret konsumentatferd en strategisk risiko. Rammebetingelser. Altså de av dere som har en løpende dialog med nasjonale og internasjonale myndigheter har jo antagelig observert det samme som meg, at det ikke en overgivningsprosess på ett område av samfunnet som ikke på en eller annen måte nå involverer klima og klimarisiko. Så utvikling av rammebetingelser vil det I stor grad bli påvirket av samfunnets forståelse av klimarisiko, og derfor endrede rammebetingelser en viktig risikofaktor. Så Cost of Capital, det jeg snakket om I sted, dette med både som investor, som bank og som forsikringsgiver, så vil disse resonemangene I stadig større grad være med å påvirke prisingen. Hvis man da som styre eller som ledelse eller virksomhet stikker hodet I sanden og håper det går over, så det også skummelt også. Det kan man tenke grunn av, det gjør det ikke. Så dette må man forstå. Og det neste det endringer I pris på råvarer. Både som en konsekvens av de risikene som der, men også som en konsekvens av at veldig mange viktige råvarer I ferd med å bli overutnyttet. Og summen av dette, det en økt kompleksitet I risikovurderingen. Og da må man som selskap bestemme seg, skal vi prøve å forstå disse risikobildene og gå et skritt frem? Eller skal vi bare konstatere at dette skjønner vi ikke noe av, og gå et skritt tilbake? Det siste en veldig farlig strategi. Og så har jeg bare lyst til å si en ting, at sånn helt til slutt, fordi det litt inspirert av gårdsdagen. Vi fikk en NOU I Norge I desember I 2015, som var veldig, veldig god, som gikk på overvannsproblematikken. Hvordan vi som samfunn skal forebygge og håndtere de endringene som kommer som en følge av våtere og vildere vær. Dessverre så har den har modnet godt I skuffen. Det har ikke skjedd så innmari mye med den. Og det et felles ansvar for å begynne å ta fatt I dette. Det et eksempel på, etter mitt skjønn, at dette ikke bare på investornivå og på bedriftsnivå, men også på samfunnsnivå. Og avslutningsvis, the more we invested in foresight, the less we regretted insight. Det et utmerket oppsummering av det. Takk for oppmerksomheten. Kan det tenkes at man ferdig med å gjøre noe av det samme I Norge også? Med de nye konsesjonsrundene, altså hvis man setter litt på spissen. Ja, altså, jeg skjønner hvor du gjør. Kan du svare? Ja, da, nei, altså, jeg tror hvis jeg skal ta svaret litt generelt utenfor olje først, så kan jeg kommentere på olje etterpå, så har det vært et spørsmål om hvor mye skal Norge kjøpe av reduksjoner I utlandet, hvor mye skal vi ta I Norge. Ikke sant? Fordi vi har penger. Så vi kan bruke penger til å kjøpe utslippsreduksjoner ute.
Der er det noen av oss som har argumentert ganske sterkt for at det vil være bra for norsk næringsliv å ha høye ambisjoner om nasjonale utslippskutt. Høye ambisjoner at vi skal ta mye av de 40% hjemme. Fordi ved å kjøpe oss en avlat gjennom å kjøpe utslippsreduksjoner ute, så utsetter vi bare en helt nødvendig transformasjon. Ved å ha høye ambisjoner i Norge, så tvinger vi oss selv til å foreta den transformasjonen nå. Og hva betyr det egentlig? Jo, vi gir større rom for nye teknologier raskere. Vi gir større insentiver til å ta de riktige beslutningene i styrerollene raskere. Og gjennom det så bygger vi etter mitt skjønn et mer konkurransedyktig næringsliv, så vi klarer seg bedre etter 2030. Det å nå kjøpe oss en momenteperiode, det tror ikke jeg er så smart. Så det er det store, og når det gjelder olje, det som etter mitt skjønn er åpenbart, er at selv når vi snakker om at vi kanskje når peak oil i 2025, ikke sant? Altså at etterspørselsveksten på olje flater ut og begynner å gå ned igjen fra 2025, og Norge er eksponert som eier av Statoil, eier av statens direkte økonomiske engasjement. Vi har et skattesystem som vi har som en viktig inntektskilde, og vi bidrar til å finansiere leting, så bør vi tenke igjennom etterspørselsrisikoen og hvordan påvirker denne risikoprofilen for Norge. Så har jeg vært ganske fantastisk unik å konkludere. Fordi jeg tror det viktige nå er å si at det er en diskusjon som fortjener å tas. Så registrerer jeg at det er en del som sier at det er en diskusjon som vi ikke behøver å ta, og fra et finansielt perspektiv, så er det litt rart. Men den lett å ta etter valget kanskje, men et spørsmål til slutt. For finansnæringen har jo de siste årene vært mer opptatt av etikk enn før, så som jeg oppfatter det i alle fall, og rent etisk sett. Kan man da i 2017 legge til grunn for utlån og investeringsbeslutning, i for eksempel petroleumsnæringen og andre, at fremtidig etterspørsel etter olje og gass blir så høy at verden helt sikkert ikke når målene i Parisavtalen? Det som er noe av problemet når man går inn og diskuterer etikk og moral, det er at det er veldig lett å falle ned i sånne grøftekanter. At tingene blir veldig absolutt, det blir veldig enten eller. Og her er det, samtidig så vet vi at i praksis så er det avveier mellom ulike hensyn som leder frem til beslutningen. Så det perspektivet jeg tror vi skal ha på det, det er at dette er hensyn som kommer til å være tyngre. Og da er man klok hvis man lar det være tyngre i investeringsbeslutningene. Betyr det at man skal gå fra den ene ytterkanten hvor det er tut å kjøre full fart, og over i den andre ytterkanten hvor man drar på alle brekkene samtidig? Det vil jo være helt katastrofalt samfunnsmessig. Ikke sant? Så man må tenke igjennom dette. Og så er jo nettopp den der overgangsrisikoen som Mark Carney påpeker. Det er jo det han sier i realiteten, er jo at vår evne til å styre den overgangen, det er det som er avgjørende. Og da er det på den ene siden helt galt, etter mitt skjønn, å stikke på hodet sammen og late som ingenting. Altså det er ikke en god måte å styre en overgangsrisiko på. Og så er det like galt på den andre siden å bli vettskremt og dra på alle håndbrekkene samtidig, for da får man slett av andre grøfta. Derfor må vi sette hverandre i stedet og ta de diskusjonene som vi inviteres til å ta i gang. Er det noen som har spørsmål nå? Da tar vi ett spørsmål. Du må reise deg opp og så komme hit, og du må fortelle hvem du er, og så får du ikke mikrofonen, så du må ta et kort. Ja, det er veldig kort spørsmål. Jeg har altså veldig bra foredrag som viser at Norge har kommet langt, Norge og norske finansene har kommet langt, de forstår hva dette er. Så mitt spørsmål til deg, jeg har vært i EU og hørt på lignende foredrag, og jeg føler at de kommer til kortere, mange land. Så hvor står internasjonale finansnæringen? Er det et europeisk fenomen? Hva er det? Det er et veldig spennende spørsmål. Det er faktisk litt sånn som å spørre, er norske fotballspillere gode til å score mål? Og ja, det er noen av det som er dritt på, og så er det noen som ikke har skårt mål på ganske mange år. Og litt sånn er det i finansnæringen også. Ja, det er jo det også, fordi hvis du ser ut i Europa, så er det testet som Aviva. Det ligger helt i fremste rekke. Aviva er et stort liv- og pensjonsselskap. Men ja, det er fremdeles veldig mange som ikke har startet arbeidet. Det generelle bildet. Det er at hvis du ser på antall medlemmer nå i UN3, altså som har signert på Principles for Responsible Investment, som startet for kun få år siden, så er det nå snart 70 000 milliarder dollar som har signert på det.
Så det veldig sterke krefter, og det en helt enveiskjørt gata. Det blir mer, og ikke mindre. Det også sterke fagmiljøer, for eksempel rundt Cambridge-miljøet, som har jobbet systematisk med dette lenge, og som har kommet svært, svært langt. Men når jeg ser på dette i en europeisk kontekst, så et av de spennende, mest spennende clusterne, der hvor flest aktører har et faglig godt grunnlag, finner vi faktisk i Norge og Norden. Så dette et område der vi kan bygge fortid. Vi ser det også det Kristian holder på med grønne obligasjoner. Dette blir mer, altså. Dette en enveiskjørt gate. Vi ligger langt fremme, og la oss forsøke å utnytte det til å skape muligheter fremover. Applaus til Ida Karlsson. Klimaendringer kan gi både det som kalles akutte ødeleggelser og varige ødeleggelser. Hva kan skje, og hvordan kan investorer møte dette her? Det ditt tema, Kristin Halvorsen. Du direktør i CICERO Senter for klimaforskning. Og under din ledelse så har jo dere etablert det som kalles CICERO Climate Finance, en møteplass for investorer og klimaforskere blant annet. Og Kristin, hvordan kan og bør investorer håndtere utsiktene til omfattende fysisk klimarisiko verden over? Ja, dette skal jeg nå løse i løpet av 20 minutter, så det ikke noe problem. Skal vi se, får jeg opp en... Hjelper du meg med den? Nei. En liten pause. Klimaomstilling, enten det klimatilpassning i forhold til de fysiske endringene som allerede skjer, eller det handler om utslippsreduksjoner lokalt. Og når vi på vårt beste, så klarer vi å samarbeide på tvers også av ulike disipliner, og da går det skikkelig rundt. Og så har vi noen utfordringer på det innmellom. En av våre forskningsledere medlem i IPCCs ledelse. Og vi samarbeider selvfølgelig med mange andre forskere, både innenlands og utenlands. Jeg pleier å starte med denne fordi at det vi som går rundt og jobber med klima hver eneste dag, vi snakker om å unngå 2 graders global oppvarming, så man alle skjønner hva det til enhver tid.
Og det har jeg oppdaget, det sånn det ikke, så jeg må litt ut av bobla. Dette her, denne vifta her, det de ulike scenariene for global oppvarming som ble lagt til grunn I den forrige IPCC-rapporten. Nå jobbes det jo med en ny rapport. Men den røde, det er business as usual. Og det betyr at hvis vi fortsetter akkurat sånn som I dag, så vi på 4 graders global oppvarming på slutten av dette århundret. Grunnen til at forskere har sagt vi må gjøre alt vi kan for å unngå global oppvarming over 2 grader, og helst komme ned mot 1,5 grad, det at vi vet ikke helt hvordan naturen vil svare på en sånn global oppvarming. Nå vi på 1 grads global oppvarming I forhold til førindustriell tid, og hvis jeg skal komme tilbake til det, vi ser at det regner mer, vi ser at det mer tørke, vi ser konsekvensen av 1 grad. Men når havnivåstigning og mer springflod og storm og nedbør og tørke, alt dette liksom slår sammen med det vi har utviklet, så overskur ikke konsekvensen av det. Den svarte streken, det det som summen av de løftene som landene konkret har gitt I Paris. Det vil si konkret og konkret for blom. Det de løftene som de har sagt at det handler om vi går litt nærmere gjennom dem, så det jo litt uforpliktende. Men gitt at de gjennomfører de løftene de har sagt, så vi på 3 graders global oppvarming. Men Parisavtalen inneholder en sånn 5-årsklausul, som betyr at vi skal strammes til hvert 5. År. Så ambisjonen jo å komme under 2 graders global oppvarming. Hvis dere ser på den blå nederste der, det de ulike scenariene som gjør at vi kommer under 2 graders global oppvarming. Og da ser dere at hvis vi skal nå dit, så nesten alle varianter av at vi kommer under 2 grader, inneholder omfattende fangst og lagring av karbon. Og I verden, hvis vi ser litt grovt på det, så det gratis å slippe ut karbon, så det ikke veldig fart på fangst og lagring av karbon, sånn som du ser ut nå. Ergo, når vi snakker med finanssektoren, så sier vi at man kan ikke, det mest sannsynlige, sånn som det ser ut nå, ikke at vi når 2-gradersmålet, men kanskje 3. Og hva betyr det? Det har jo store betydninger I forhold til hvordan vær og nedbør og alt det der kommer til å endre seg, men det jo samtidig en endring I forhold til hva vi antagelig kommer til å investere I fremover. Og hvis man lykkes med å stramme til klimapolitikken, sånn som Parisavtalen legger til grunn, så vi nærmere 2 grader, og hvis den slapper av, så vi nærmere 4 grader. Jeg ble jo egentlig veldig optimistisk etter Paris. Og det fordi det så klart hvilken retning vi skal I. Vi skal fra en fossilbasert økonomi til en lavutslippsøkonomi og et lavutslippssamfunn. Og det vet alle. Det vet alle land, det vet alle investorer. Man må tenke, ok, hvordan plasserer vi oss I forhold til denne overgangen? Og derfor så ser vi at veldig mye går mye fortere enn det man tror fra før. Ikke sant? Fornybar energi blir veldig mye billigere, faller 90% I løpet av den tid. Bilindustrien, nå det 80% av de som kjøper en elbil I Oslo, de leaser den bilen, hvis de kjøper den ikke. Og det jo fordi at de antagelig tenker at dette, her går teknologien nå så raskt, at I løpet av en 4-5-årsperiode så kanskje dette en bruktbil som jeg ikke får solgt. Ikke sant? Så ting går veldig fort. Så til det som nå dreier seg om de klimaendringene som allerede I gang. Vi også nå på 1 grads global oppvarming I forhold til førindustriell tid allerede. Og det tar ikke mange år før vi på 1,5 grad, men mindre vi klarer noen veldig dramatiske forhold til utslippsreduksjoner. Kikker jeg vært inne på havnivåstigning. Tørke jo det som kommer til å være en veldig stor utfordring mange steder I verden. Kommer det til å bli så tørt og så varmt at det kommer til å påvirke matproduksjon I stor grad. Det kommer til å bety at en del områder kommer til å være mulig å være utendørs for mennesker I løpet av dagen, fordi det ikke mulig å håndtere det. Og
og det vi har sett av flere skogbranner, mer omfattende skogbranner, henger sammen med dette. For Norges del og mange andre steder så det ekstremnedbør som den viktigste fysiske klimaendringen som vi må forholde oss til, og som kanskje det viktigste for finanssektoren å se risikobildet av. I Houston, jeg så en amerikansk forsker som sa, jeg har ikke gått noe nærmere inn på å se hva slags bakgrunn han har for å si det, men han sier at effekten av orkanen Harvey i Houston, cirka 30% av det kan vi føre tilbake til menneskeskapte klimautslipp. Og det fordi at det ikke nødvendigvis sånn at det blir flere orkaner eller flere stormer av global oppvarming, men de blir mye sterkere. Og grunnen til at det så mye vann i denne orkanen Harvey, nå jeg en havforsker her, så jeg bare litt forsiktig i hvordan jeg gjenforteller dette, det at temperaturen i havoverfladen har økt, og fordampningen øker, og det kommer mer regn inn i orkanen, og den litt mer pakket sammen, og dermed så får du disse voldsomme regnskyldene. Og i Houston har det altså nå, i løpet av ett døgn, regnet mer enn det gjør i Voss et helt år. Det noen vannmengder som bare helt sinnssyke. Og det vannet vet ikke hvor det skal gjøre av seg. Og nå så jeg akkurat noen hadde turt å si noe om hva slags skader omfang det var. De sier 325 milliarder norske kroner. Ja, det tror jeg et lavt anslag. Og hvem det som kommer til å forsikre hus i Houston eller andre steder som ligger i faresonen for åpen og noe lignende? Antagelig ingen. Plutselig sitter vi der og er ikke mulig å forsikre. Dette det egentlig en video, men han så blid han som på denne videoen. Jeg har ikke lyst til å spille den, derfor jeg kjøpte han i 2011. De blir liksom utdatert, egentlig, disse stormbildene. Det fra København i 2011, og det var nok en sånn wake-up call i Norden, tror jeg, i forhold til dette, fordi at forsikringsbransjen snakker jo sammen. Skadene, eller forsikringskravene etter den flommen i København 2. juli 2011, det var på minst 5 milliarder norske kroner, og de har begynt å tenke helt annerledes i forhold til hvordan du bygger en by, hvordan skal vannet komme ut, og mange norske kommuner har også kommet veldig langt i den tankegangen, selv om utredningen ikke har kommet på bordet. Så her dreier det seg om å forstå. Vi har mange eksempler etter hvert på hvordan klimarelaterte hendelser i vær har betydning for, eller så kostbart at det mye dyrere enn å tenke alternativt. Og nå vi på 1 grad, ikke sant? Tenk dere hva som, og det går ikke sånn pent oppover, det kommer summen av mange ting som slår inn her. Et annet eksempel i Bangkok i 2011 også. Stor flom i et industriområde utenfor Bangkok. 800 industribedrifter ble direkte berørt. De produserte komponenter til IT-industrien og bilindustrien. Det betydde forsinkelser i leveranser og så videre. Og av den ene hendelsen har man beregnet et tap på 44 milliarder US-dollar. Så dette det utrolig viktig for finanssektoren å forstå. Og det derfor vi har laget denne møteplassen som heter CICERO Climate Finance. Finans Norge med, Storbrann med, DNB med, og DNB har også blitt spurt av FN og delta i et videre arbeid i forhold til nettopp å forstå dette som dreier seg om klimarisiko bedre. Og det vi prøver på da, det jo nettopp å levere det vi kan av klimakunnskap, eventuelt invitere andre rundt til å si noe om det, med den kompetansen som finansnæringen har i forhold til å vurdere risiko. Og det en kompetanse som det liksom enda tydeligere for meg nå, at den kompetansen har ikke politikere i samme grad. For vi tenker risiko som noe man må unngå, ikke noe man må liksom møte. I det, så det veldig mye å lære av finansnæringens håndtering av risiko når man vurderer klimarisiko. Så det første vi fikk beskjed om fra de samarbeidspartnerne, det var at de ønsket en rapport eller en gjennomgang av det som dreide seg om risikoen for fysiske klimaendringer. Det det jeg var gjennom nå. Og denne rapporten ser ut sånn, den heter Shades of Risk,
Den ligger her ute, og den kan finnes på hjemmesiden også. Og da prøvde vi å gå gjennom ulike former for fysiske klimaendringer, som flom, tørke, ekstremnedbør og så videre. Og hvordan det kommer til å ha betydning for finansiell risiko. For å nærme oss hvordan går det an å oversette dette til noe som mulig å håndtere I forhold til hva slags forebyggende tiltak skal du gjøre, hva skal du gjøre I forhold til investeringer du allerede inne I, hvordan skal du tenke om fremtidige investeringer. Og da gikk vi også gjennom ulike regioner, eller vil si alle regioner I verden, og det vi hadde fra den forrige IPCC-rapporten, pluss det som har kommet til senere, og skjedet det sånn at hvis det mørkerødt, så det klimaendringer som pågår, og med veldig stor sannsynlighet noe som skjer I løpet av en kort tidshorisont. Oransje litt sånn fare-fare, gult, det det du kan vente litt med. Og det handler I veldig stor grad om å forstå hvordan tørke og varme utvikler seg. For våre områder så handler det jo om å særlig forstå hvordan vann kommer til å påvirke oss fremover. 2 graders global oppvarming I Norge, det høres I mine øyne litt koselig ut. Det gjør meg ingenting når jeg sitter med tærna I fjorden I Horten, og det 17 grader I vannet, om det var 25 grader I lufta I stedet for 23. Men temperaturøkning, den kommer ikke sånn pent. Det blir antagelig varmere, høyere temperaturøkning om vinteren I Norge enn om sommeren. Vekstsesongen kommer til å utvides, det kommer til å bli mindre snø om vinteren. I Arktis, så kommer den globale gjennomsnittstemperaturen antagelig til å være 2-3 ganger det som gjennomsnittet. Og det handler jo om noe av det som ikke var innom, hvor fort isen smelter, hvor mye havet stiger, og så videre og så videre. Og det regnet som kommer, det kommer ikke til å komme som sånne koselige små sånne buskregn. Det har jeg ikke vært borte I på en stund, rett og slett. Det kommer til å komme konsentrert over korte perioder, som skybrudd, og mer antagelig sein sommer og høst. Så tommelfingerregelen her egentlig at det blir tørre der det kutt fra før, det blir våtere der det gått fra før, og det kommer til å bli veldig mye mer dramatisk på hvilken måte det våte detter ned I huet på oss. Og allerede nå regner det 20% mer I Norge enn det gjorde på 1900. Dette har vi målt, og vi må regne at det regner minst 20% mer fram mot altså slutten av dette århundret. Med de skadene som det innebærer. Så ser vi jo på noe annet også nå, men bare pass på tiden, jeg litt grann igjen. Ja. Fordi en ting er jo å se på der, på en måte på verden sånn som vi kjenner. De investeringene vi allerede har gjort, de områdene vi allerede kjenner, hvordan ting kommer til å utforme seg I forhold til det, og unngå risiko og forebygge. Men det klart at når hele verden vet at vi skal fra en fossiløkonomi og til en lavutslippsøkonomi, så det jo også spørsmålet, hva det lønnsomt å investere I fremtiden, og hvordan kommer det til å slå ut? Og her appellerer vi ikke til etikken, vi bare sier, hør her må man følge med på noe. Og det vi ser av ulike internasjonale scenarier, for eksempel IEA, Internasjonale Energibyrå og mange andre, det at man undervurderer veksten I fornybar I veldig stor grad. Så det mange ting som kan spille inn her, for eksempel dette med bilindustrien også, ikke sant? Det en veldig stor etterspørsel, har stor betydning for etterspørsel etter olje. Hvordan det bilindustrien kommer til å utvikle seg fremover? Og transportsektoren den største sektoren hos oss, som vi må sørge for at utslippene går ned. Og vi jo et slags laboratorium for elbiler I Norge, fordi vi hadde så sterke virkemidler, og de slo enda mye hardere, eller hva skal jeg si, tøffere ut enn det jeg var forberedt på da vi innførte dem. Men det betyr at nå det jo, altså det et spørsmål om når så godt som alle nybiler nullutslippsbiler. Og det klart det påvirker igjen oljeetterspørsel. Så her vi litt sånn, ja. Så det da spørsmålet om hvordan få, og det også en ting til. Det ofte sånn at folk tenker, ja, men vi kan jo bare bevilge oss til et lavutslippssamfunn. Dream on.
helt, vi får aldri verden det overgangen til uten å mobilisere privat kapital. Vi kan kanskje tenke litt rundt hvordan utviklingsbanker og så videre kan være med privat kapital og dele på risiko og så videre for å få mobilisert mer av det. Men vi må klare å oversette på en sånn måte at det mulig for investorer å se hvilken retning ting går og se at ja, men dette kan jeg gjøre penger på. Og derfor så det, nei, det over 10 år siden Cicero, lenge før jeg begynte, Cicero utstedte den første uavhengige vurderingen av en grønn obligasjon, og det var det Verdensbanken som utstedte den. Og vi ønsket en uavhengig vurdering, fordi det jo veldig enkelt å komme og si at jeg grønn. Og så spørsmålet, hvor grønn du egentlig? Eller vi vil bare grønnvaske noe som egentlig ganske brunt? Så det har vi altså vært, vi den største aktøren i verden faktisk, som utfører sånne second opinions. Dette en grønn obligasjon? Og vi har også fått pris for vår kvalitet i den grønne obligasjonen, og det fordi, i hvordan vi vurderer det, det fordi vi har innført 3 shades. Og for å gjøre det litt grann sexy, men vi klarer oss med 3, og det fordi at det må gå an å skille mellom hva som korte skritt i retning av å redusere utslipp, og hva som virkelig betydelige omlegginger i forhold til å være en del av løsningen for et lavutslippssamfunn etter 2050. Og hvis du får mørke grønn i en uavhengig vurdering av oss, så det fordi vi vurderer at det en del av løsningen etter 2050. Hvis du får lysegrønn, så kan det være en investering som fører til en betydelig utslippsreduksjon her og nå, men som ikke kan være en del av løsningen etter 2050. Det kan for eksempel være å redusere metanutslipp innenfor oljeproduksjon, som kan ha en stor betydning for kortsiktige reduksjoner, men som ikke på en måte vil være en del av lavutslippssamfunnet. Da får vi ofte noen problemer selv i forhold til å vurdere, for eksempel, betyr dette at levetiden blir lenger? Hvordan blir liksom det totale regnskapet her? Det sånn som vi barn med, så det trenger jeg ikke å ta nattesøvnen fra dere på. Men dette, her det jo et kjempe mulighet for å utvikle instrumenter som gjør det enklere for investorer å både se farer og muligheter ved global endring, både når det gjelder fysiske klimaendringer, men også partikkelendringer og markedsendringer, som det som skal føre oss dit. Yes, da kan jeg si takk for meg i så langt. Vi vet, og alle som inne i dette vet at det en risiko i dag knyttet til klima. Det har veldig stor betydning hvordan man låser inne investeringer på 5, 10, 20, 30 års sikt, ikke sant? Hvor mye investerer man i ny, for eksempel, kapasitet i forhold til å produsere olje og gass. Det har betydning. Vår veldig klare anbefaling, det jo at investorer burde stressteste, det vil si det ikke bare vår anbefaling, men det anbefalingen til denne taskforcen som ble nedsatt etter Paris, etter initiativet fra Mark Carney, å gå gjennom selskaper og teste dem under den, ikke bare på en måte sånn som vi tror det går, men også dersom vi lykkes i klimapolitikken, dette et selskap som lønnsomt. Takk for meg så godt. Du sa dette med bunnlinje, så jeg sa at det var bunnlinje det her dreier seg om, og da, hvis man ser på de endringene du skisserer her, så vil det jo være billigere å forebygge mye av dette enn å reparere. Det jo vanskelig å få på en måte aksept for. Hva kan man gjøre da? Jeg var også på en sånn klimatilpassningskonferanse i går i Stavanger, og da dette var folk som jobber helt praktisk med hvordan skal man forberede Bergen og Sandnes og sånn og sånn på de klimaendringene som kommer, og det klart man kjemper om oppmerksomheten hele tiden med alle andre ting som kommuner har ansvar for, altså eldreomsorg og barnevern og alle disse tingene som oppleves som veldig mye mer, hast å løse. Og da det
tror jeg nå for eksempel at kraften I organene I Houston har noe med klima å gjøre. Det tror jeg folk erkjenner. Og jeg tror at den fantasien som det betyr, at du må få opp både her og der, det har en drive I forhold til å liksom, tenke I den retningen. Men først og fremst må vi bli overbevist om at å få ned utslippene, det det sikreste vi kan gjøre. Det ikke sånn at det hva skal jeg si, billigst og best og koseligst å fortsette sånn som vi gjør nå. Det mest dramatiske scenarioet å fortsette sånn som vi gjør nå. Tusen takk skal du ha. Ta med deg en rapport fra CICERO som ligger her fremme før dere går. Så det også den, en håndbok om klimarisiko som den du nevnte også, som Mark Carney og Bloomberg's rapport, G20-landene. Den har Norsk Klimastiftelse oversatt og forkortet og laget her så at de som vil ha den med seg kan ta den med seg og bruke den for sin sektor. Da det deg, Anders Bjartnes. Du jo redaktør for energi og klima og Klimastiftelsens utgivelse. Du skal snakke om teknologiske kvantesprang, strengere klimapolitikk og mye ny fornybar energi og hva det gjør med etterspørsel, hva det gjør med næringskjedene. Du skal også fortelle litt om hvordan Norge som land stilt når det gjelder klimarisiko. Norge som både eier av Statoil og som også en stor oljeprodusent og eksportør. Så vær så god. Anders. Tusen takk. Det veldig interessant da vi har tatt tak I disse tingene her ganske tidlig og forsøkt å følge det godt internasjonalt. Se hva som kommer, ta det inn I det norske offentlige rommet. Og vi har skrevet veldig mye om de tingene her på energi og klima tidlig. Vi har på en måte klart å ta en posisjon I det å være tidlig ute, og jeg superglad for det samarbeidet jeg har hatt med CICERO og Finans Norge på dette arbeidet her. Vi skal nerde litt, men vi skal også prøve å få oss I tabloide termer. Så både Kristin og Ida har vært innom Mark Carney og Michael Bloomberg og dette arbeidet som heter noe så utabloid som G20 Task Force on Climate Related Financial Disclosures. Det høres jo helt fryktelig ut. Jeg tror at dette en kjempeviktig rapport. Vi har sett allerede, altså den kom med et utkast I fjor, like før jul, så kom den endelig utgave nå I juni. Og det allerede veldig mange effekter av den I form av at adferd endres I store selskaper. Altså når Exxons generalforsamling måtte akseptere en sånn klimaresolusjon, sånn stress-test-resolusjon, så det en direkte konsekvens av dette arbeidet, fordi at BlackRock selv forandret holdning. Ben van Burden, Shell-bossen, han har fått en ny bonusavtale som betyr at han får noe ekstra kronasje nå hvis han oppfører seg pent I forhold til Shells klimamål. Og ikke sant, money talks, dette hjelper. Sånn at denne rapportens innflytelse har vært, altså allerede før den kom har den vært stor, det kommer til å tilta I styrke fremover, sånn som jeg leser det videre. Vi har vært innom fysisk risiko, overgangsrisiko og ansvarsrisiko allerede. Vi skal snakke litt nærmere om det etter hvert. Denne illustrasjonen her I den rapporten som vi fikk laget, og som dere må ta med dere. Forsøk å si veldig kort hva dette handler om, altså de tre hovedkategoriene som det satt om. Så skal vi nærme det litt. Vi som driver dette her mye, vi bruker mye tid på å forsøke å forstå energiscenarier. Og det veldig viktig I disse her analysene som gjøres om klimarisiko, så må du inn og se på framtidsbilder, hvordan kan det tenkes at dette går. Så det helt riktig at IEA har bomba altså fatalt I forståelsen av fornybar energi og veksten I særlig solenergi. Det helt ufattelig dårlig det de har gjort. Og det kommer seg smått, men sakte. Men likevel altså, så det arbeid de gjør I sin sånn World Energy Outlook hvert år, veldig viktig materiale for å forstå dette her. Det brukes som referanse I nær sagt alle sammenhenger over hele verden når vi snakker om energi fremtid. Det som en veldig bra ting med arbeidet jeg gjør, det at de kobler framskrivningene med klimapolitikkens vellykkethet.
Men at den blå streken dere ser her, det altså New Policy-scenario. Det det som kalles IEAs hovedscenario. Den viser da altså utviklingen fram mot 2040. Med en sånn, det ikke business as usual, men det heller ikke veldig omfattende klimapolitikk. Utslippsveksten øker. Så har vi den grønne, som 150-scenario, som det heter på verdenspråket. Altså det et scenario som tilsier at det 50% sjanse for å holde temperaturøkningen på 2 grader. Så det ikke noe radikalt omstillingsscenario, men det en referanse som brukes mye. Ser dere til høyre der, den kaka der, den illustrerer hvilke sektorer som må endres for at vi skal komme fra den blå til den grønne. Ja, energieffektivitet spiller en kjempestor rolle. Vind, sol, biofuel, vannkraft, kjernekraft, karbonfangst og så videre. Dette her vet jo ingenting om hva som blir på en måte komposisjonen av den kaka. Det en stor usikkerhetsfaktor. Men den illustrerer hva slags retning, eller hva slags type endring som vi må eller som vi kan se for oss. Og det jo da, liksom, du setter den grønne streken, og det raske fallet, så sier det da noe om hvor kjapt dette her må skje. Så det liksom opplagt, helt innlysende, at denne endringen her ikke kan skje uten at det får betydelige virkninger for etterspørselen etter fossil energi. Det er den første punkten. Det er nødt til. Og da, den grønne, det så også tatt fra IEA. Den grønne, til høyre der, så ser dere da effekten for ulike fossile energikilder i ulike scenarier. At kull skal mye ned, olje skal mye ned, gass skal mye mindre opp enn i de scenariene som har som peker mot en 4 graders oppvarming. Dette kan da diskuteres fram og tilbake og hvor detaljert det kan være og så videre, men bildet sånn. Og da får vi jo da, ikke sant, jeg tror han Dieter Helm, han satte jo en kraftig støkk i oljebransjen i Sandefjord her i vinter. Han har skrevet en bok som heter Hard som Exit. Det må dere lese, den veldig, veldig spennende. Og han drar da gjennom noen sånne punkter som han mener er megatrender. Oljen blir billig på grunn av klimapolitikk og teknologisk endring. Vi kommer til å se store geopolitiske rystelser. Jeg så NUPI nå i sommer var ute med en paper om altså energiomstilling og geopolitikk. Feltet der er sett veldig lite på foreløpig. Det kommer til å bli mye mer oppmerksomhet om det, for det kommer til å endre maktforhold i store deler av verden. Industrisektoren blir snudd på huet. Og hva smart strategi? Og det sier han har ikke noe tro på den omstilling med andre enn de som har holdt på olje, som kommer til å være bedre hjelp i. Pump opp det du har så fort som mulig, men bruk ikke en krone på nye ting. Det basically det han sier. Og så setter du da de pengene du har tjent på oljen i andre sektorer. Ok, skal vi tilbake igjen til Carney og Bloombergs rapport. For det de har laget egentlig et slags analyseapparat for å forstå klimarisikoen. Både Kristin og Ida har vært inne på dette. Den plansjen her, den synes jeg på en veldig god måte liksom systematiserer hva dette handler om. Hvis du ser på den venstre delen av dette, så ser du alle truslene som da kommer. Ja, det handler om politikk og reguleringer, og det kan handle både om politikk og reguleringer på alt fra på FN-nivå ned til kommunenivå. Veldig uoversiktlig, men man må henge med på alle kanter her. Altså når Stuttgart vurderer dieselforbud, altså Porsche og Mercedes-Benz sin hjemby vurderer dieselforbud, så har det kanskje like stor innvirkning på bilindustrien som liksom en FN-diskusjon. Du ser teknologiendringer, det markedsforhold som endres, det onde man har vært så litt inne på, og så skiller det godt mellom overgangsrisiko
og mellom også fysisk risiko og fysisk risiko igjen, det skilles inn I det som akutt og det som kronisk. Og det som Cicero holder på med I den Shades of Green-tenkningen, jo at noe, altså at det mye som holder opp det kroniske, som da spørsmålet, ikke sant? Kan du legge en... Så kan Coca-Cola legge en fabrikk I India et sted der det blir tørt, og det kan du ikke. Det akutte det vi ser nå av Harvey. Dramatiske hendelser, med stor innvirkning. Jeg så nå I dag at det bare 20% av de som nå flomrammet I Houston som har forsikring mot flom. De har forsikring mot andre ting, mot andre typer skader, men mot flomskade det bare 20% som har forsikring mot. Og det koster, altså, den vanlige sånn forsikring koster $1,000. Hvis de skulle ha hatt forsikring mot flom, så måtte de ha betalt $5,000, og det har de ikke råd til, og derfor så har de det ikke. Likevel så forplanter dette seg bakover slik at den, altså den den offentlige institusjonen som har en reassuranserolle, den står I fare for å måtte gå og be om mer penger. Ja, dette her dette utskriver seg nå, det veldig interessant å se, og det går å putte den Harvey-happeningen inn I dette verktøyet. Det også veldig godt verktøy for journalister, dette her. Å bruke dette kartet her for å se hvor konfliktene, hvor endringene, hvor penger, og bruke dette her som verktøy. Så på høyre siden her så ser dere mulighetsfortellingen. Mer ressurseffektivitet, bytte til fornybar energi, utvikle nye produkter og tjenester, forstå hvordan markedet utvikler seg, og se på hva slags motstandsdyktighet eller resilience den kan bygge. Jeg skal bruke et eksempel fra nå I sommer på å illustrere dette. Dette her en artikkel I Economist som heter The Death of the Internal Combustion Engine som kom nå her I august der de på klassisk Economist-vis går igjennom hva som I ferd med å skje I den sektoren. Ja, øker antall elbiler, billigere batterier, vi får altså computers on wheels. Jeg har en 5 år gammel elbil, jeg som en Nokia, ikke sant, I forhold til en Tesla. Det skjer veldig mye, men det som kjennetegner den at den har altså mange færre deler enn en tradisjonell bil. Hva betyr det? Jo, det betyr at den lettere å sette sammen, du trenger færre folk på fabrikkene. Det betyr at de store etablerte aktørene har en ulempe I forhold til de nye. Det blir mindre velkommen for et likehold, og så videre. Og vi får altså, transport som en tjeneste, vi får helsegevinster, vi får mindre etterspørsel etter olje, men vi får mer etterspørsel etter litium. Skulle vi. Ok, men blir da Chile det nye Saudi-Arabia? Nei, mener Economist, for at det vi bruker av litium I batterier, det kan I motsetning til olje resirkuleres. Les den artikkelen. Og tenk gjennom hvordan den kan dyttes inn I dette systemet her, så har det på en måte en øvelse I hvordan du skal bruke analyseapparatet. Så skal jeg bruke et minutt eller to på norske statens klimarisiko. Så det har vi mast mye om. Og det kommer til å fortsette å mase mye om, og jeg tror det kommer til å bli mer og mer diskusjon omkring det. Og jeg tror kanskje at uavhengig av om det blir Jonas eller Erna, så kommer vi til å få en ganske sånn stor analyse I løpet av neste stortingsperiode, for at vi kommer ikke unna. SDØE-porteføljen, den var 1300 milliarder I 2014, men ble nedjustert til 800. Vi har altså statspensjonsfondet ute, altså oljefondet selvsagt. Vi har oljeskatteregime, vi har eierskap I Statoil, og veldig mye også statlig eierskap I omkringliggende herligheter. Alt dette innebærer at norske staten tungt lastet I den fossile emnen, og mye mindre tungt lastet I den fornybare. Og hva det vi gjør med det som samfunn? Det var det jeg hadde på tapetet. Dette jo ikke lett å få politikere til å snakke om før valget, men jeg tror det lettere etter valget. Nå gjelder det å sitte stille I båten når man toppolitiker, pleier du å si to uker før valget. Jo, ja, vi har jo løpt ut og prøver det, og det lett å
skjønne, for det så mye krysspress her. Sånn, det ikke vanskelig å forstå det, at de engstelige for å gjøre ting som da beveger velgere til en andre retningen. Ikke sant? Så hvis Høyre sier noe, så kommer jo LO, eller altså dere, ikke sant, den mest, så å si, mest sånn konservative delen av LO og Arbeiderpartiet. Hvis Arbeiderpartiet gjør noe, så har vi jo Sørknes der på minutter, og det det vi kan se. Og det gjør at det vanskelig for de to store å agere nå. Men det to uker tilbake fremdeles, så la oss krysse fingrene. Men da skal vi snakke to minutter om ansvarsrisiko, for det har vi vært minst innom her. Og høyesterettsadvokat Pål Wiel-Worensen, han jo da styreleder i Klimastiftelsen, han skrev en artikkel i DN for to år siden, og der skrev han: «Hvem skal betale for klimaendringene? Oljeselskaper kan bli stilt til ansvar, ledende ansatte og styremedlemmer vil være i fagpersonen. Hvem tror du vil være mulige saksøkere her?» Det her er kreativiteten stor, altså. Det vi ser jo, ikke sant, i California så det noen kommuner som har saksøkt en gruppe oljeselskaper for i forbindelse med kostnaden til å ha tilpasset mot havstigning. Australia var det et aktivist-ektepar som har saksøkt banken sin, fordi at de mener at de har vært alt for slettet med å låne penger til kullindustrien. Det var en bonde i Peru som hjelper en tysk NGO som har saksøkt det store kraftselskapet RWE på grunn av deres ansvar for at den bygda hans i Peru har tørket opp. Det masse muligheter til å se sånne ting, og det kommer til å bli mye av det. Og man kan også tenke oss liksom, for et land, altså, at det er klart opplagt. Norge i farezonen etter mitt skjønn, fordi at vi vil være, om 20 år, så vil være det eneste oljelandet som har pek på bok. Ikke sant? Alle andre sløser bort alt de har. Hvis du Maldivene og drukner, så det ikke noe. Det kan ikke gå til å sette en slags ikke Venezuela, eller Russland, eller Saudi, men vi kommer til å ha en liten gang. Så jeg tror dette her kommer på området etter området. Det står det mye mer om i rapporten vår, så det bare å lese det. Et siste spørsmål før Grefstander kommer opp. Du kan stille deg opp her. Jurister er opptatt av noe de kaller forsvarlig opptreden. At hvis man vet noe og handler mot bedre vitne, så kan det være skummelt. Ja, det det poenget som Ida var inne på her i stad, ikke sant? Altså, har du vært tilstrekkelig aktsom i din vurdering knyttet til en eller annen type beslutning? Så la oss si noe av takk Harvey igjen da. Hvis du storebrann og investor i et stort eiendomsselskap i USA, og så har de bygd svære boligområder i noen av disse områdene i USA, dette ryker nå, forsikringsordningene er usikre, det et tap her, kan da Grefstad gå på dette selskapet og si, dette burde dere ha tatt. Vi skjønt og tatt hensyn til før dere gjør denne utbyggingen. Den type situasjoner tror jeg at vi kan se. Men det kan også ses på mange felt. Denne her Harvey veldig lett å ta av. Takk skal du ha, Anders Bjartnes. Da skal vi prøve erfaringene og analysene og vurderingene til den som håndterer klimarisiko i praksis, og det med en veldig stor pengesekk foran den. Og Daril Grefstad, du konsernsjef i Storbanen, og det har du vært siden 2012. Men du har vært i selskapet siden 1994. Snart kongens fortjenstmedalje. Og du har dreit 570 milliarder kroner å forvalte, og dermed Norges største private investor. Jeg har blitt 621 nå, faktisk. Ja, nettopp. Der ser du på bare de få ukene siden jeg fikk ditt annet. 1,2 millioner nordmenn har pengene sine plassert hos deg. Og dere har vært tidlig ute med satsing på klima og bærekraft, og hvordan vil du beskrive den reisen selskapet har vært igjennom når det gjelder dette? Ja, det godt over 20 år siden vi begynte å jobbe med klimarisiko og for så vidt bærekraft som en del av investeringene våre. Og det går jo på to forhold, det går på kunnskap og det går på vilje. Og alle jo enige i at når man skal verdsette et selskap, så går det jo på å vite hvilke cashflows og hvilke inntekter du kommer til å få fra det selskapet fremover. Det ble tidlig klart for oss at det vi lærte på Handelshøyskolen, om å bare se på disse finansielle cashflowene, det holdt ikke. For det så mye, både politisk, governance-messig og ikke minst også klimamessige forhold og endringer,
som kommer der, som vi må hensynta når vi gjør disse vurderingene. Det klart at en som begynner å spare til pensjon hos oss I 20-årene, da skal vi ta hensyn til hva skal skje 50-60 år frem I tid. Og med den tidshorisonten så var det veldig naturlig for oss å begynne å se på disse risikoene. Du sier at vi investerer I selskaper som sørger for at fremtiden blir bedre, og mindre I selskaper som kommer til å bli spreadet assets over tid. Det sa du til Finansavisen I januar. Hva betyr det I praksis? Ja, det har vært en veldig utvikling rundt måten å tenke investeringer på. Altså, skal ikke mange år tilbake rundt dette feltet, så var alle diskusjonene gikk på utelukkelse, altså hva man ikke investerte I. Og fortsatt så det veldig mye av diskusjonen hva man ikke skal investere I. Men det jo tross alt utrolig mye penger som skal investeres da. Vi investerer altså 621 milliarder kroner, og da blir det jo veldig viktig å skjønne akkurat de trendene som jeg synes vi har vært gjennom her på en veldig god måte. Og altså, med den store omstillingen og endringen som skal skje, og hvis man tror på klimarisiko, hvis man tror på at man skal gå mot et 1,5 gradsmål, man tror på de bærekraftsmålene som FN har satt opp, ja, så det en veldig god roadmap for hvilke selskaper det som kommer til å være vinnere fremover, og hvilke selskaper som det som over tid vil bli stranded assets, ved at de kommer til å få mye høyere kostnader med det de produserer, kommer til å bli utkonkurrert av ny teknologi. I det samme intervjuet så sa du at vi må innstille oss på en situasjon der vi må klare oss uten olje og gass, så vi vil bare omstille oss så fort som mulig. Hvorfor tror du omstillingen vil skje raskt, og hvilke konsekvenser får dette for porteføljen din? Altså, det ble veldig godt illustrert her hvor ensidig på en måte Norge I forhold til olje. Så om det går raskt eller sakte egentlig ikke så viktig. Vi har behov for å diversifisere oss som nasjon uansett. Men jeg tror jo at dette kommer til å gå ganske raskt, og jeg ser jo at alle estimatene som går på fornybar, det blir alltid overskudd med det som faktisk skjer der ute. Og når vi nå ser land etter land går ut og sier at de for eksempel 2025-2030 så tillater de ikke fossilbaserte biler å bli solgt lenger, India til og med har sagt det, det klart at da, og vi vet at det står på 60% av etterspørselen etter olje, så kommer det til å skje noe på etterspørselssiden rundt olje. Og det å starte nå, for vi vet jo at dette tar jo flere ti år uansett, men å starte den dreiningen nå med kraft, det er viktig. Og vi hensyntar jo det I våre investeringer av det nå, begynner å fase ut CO2 klimaverstingene fra porteføljen har tatt de ut og investerer mer I løsningsselskapene som står for det nye skiftet. Storebrand jo ute av kull. Hvilke erfaringer har dere hatt med å droppe de investeringene? Ja, det, kull et godt eksempel på dette stranded assets. Altså, kull var jo verstingen, verstingen I forhold til CO2-utslipp når det gjelder energi. Og det som da var først I pipeline til å kunne bli erstattet, og det finnes gode erstatninger for kull. Derfor så var det lett for oss å si at det går vi ut av, erstatningene finnes der her I dag. Vi gjorde det I 2012-2013 og var tidligst ute med å gjøre det, men likevel så var vi for sent. For vi så at allerede da hadde kullinvesteringene begynt å falle I verdi, og etter det så har det jo falt som en stein. Og det det som på en måte den diskusjonen som dere har litt rundt etikk versus økonomi her. Altså, etikk veldig bra. Men dette så sterke krefter rundt hva det som lønnsomt, rett og slett for bedriften å gjøre og investere I, at det må hensyn tas I måten man styrer de store pengesekkene. Men hva da med olje og gass? Når bør store langsiktige investorer da trekke seg ut av oljeselskapene? Altså, dette en gradvis prosess, og så må vi jo ta inn over oss at vi har jo behov for olje og gass I en periode I samfunnet vårt fremover. Men likevel så ser vi jo at de beste aktørene da, innenfor olje- og gassindustrien, de begynner jo også å jobbe veldig mye med fornybar kraft og energi. Og jeg tror jo at hvis vi bare skal basere oss på at det nye entreprenørbedrifter og nye teknologibedrifter som sådan som skal stå for det grønne skiftet, da kommer ikke dette til å gå fort nok. Vi avhengig av at de store aktørene, ta Statoil som et eksempel,
som har kompetanse, som har kapital og som har teknologi, med kraft begynner å gå inn I disse nye energiområdene. Og vi som investor, vi gjør jo dialog med selskapene og forsøker å få dette skiftet til å skje så raskt som mulig. Så jeg tror det en kombinasjon av nye ideer, nye folk, nye selskaper, men også at eksisterende faktisk industri må skifte over mot en mer bærekraftig retning. Statoil har jo sagt at de vil vri investeringene sånn at fordelingen blir da om lag 80% fossil, 20% fornybart I 2030. Innebærer dette at Statoil etter ditt syn endrer seg raskt nok? Eller burde det skifte mot fornybar har gått vesentlig fortere? Ja, nå sa jo Vidar at det var ikke stenalderen ble ikke avsluttet på grunn av at det manglet stein. Og det vel litt det som her også. Altså, jeg tror etterspørselen kommer til å drive dette. Man kan sette opp målsetninger med 2080. Det viktigste å være I forkant. Å være den som raskest tar I bruk. Ny teknologi endrer seg mot mer fornybar energiløsninger. Og der Statoil faktisk ganske langt fremme I forhold til andre oljeselskaper I verden. Og hva det kommer til å bli fasiten I 2030, det vet jo ingen av oss. Men det viktigste å være I forkant og faktisk ville det skifte. Personlig tror jeg at dette kommer til å gå mye raskere enn de estimatene tilsier. Ja, for du sa til meg en annen gang da jeg intervjuet deg at Statoil godt kunne hatt et større omfang på omstillingen og et raskere tempo. Vi ønsker jo mer, og vi er jo pådriver på det. Og når det gjelder bærekraftige investeringer, som jeg sa, det startet med utelukkelser. Nå det veldig mye mer snakk om hvor vrir vi de store pengesekkene. Jeg synes også det viktig poeng å få med, for dette snakkes ikke om nisjefond og rene grønne fond. Her må de store pengene I de store pensjonsporteføljene vris over I mer bærekraftig retning. Og det tredje elementet inn I det jo påvirkning. Det vi som eiere I disse selskapene har makten sammen med andre eiere, selvfølgelig til å kreve at man gjør en endring I den forretningsdriften man driver. Så du bruker din kraft I form av å være eier, men skjer det også at de store oljeselskapene prøver å overbevise dere I Storbritannia om at dere bør forbli I selskapene som dere investerer? Altså, det ligger jo I dialogen og påvirkningen at man selvfølgelig møter argumenter begge veier på dette området, og vi gjør det jo med kunnskap. Men jeg synes jo at det en stor proaktivitet og for så vidt forståelse, I hvert fall I deler av disse oljeselskapene, på at det kommer til å skje en stor endring. Og de ser jo dette ikke bare fra tilbudssiden, men fra etterspørselssiden, at det kommer til å skje store endringer I tiden fremover. Du har tidligere lagt vekt på at forurenser betaler og polluter pays. Prinsippet kommer til å bli sterkere fremover. Hva vil dette bety I praksis? Jeg tror dette et utrolig viktig prinsipp. Og det vi jo ser at man kan jo definere det på litt forskjellige måter, men det går jo vel så mye subsidier inn I oljeindustri, inn I de som forurenser I dag, som det gjør til å subsidiere de nye energiformene. Det må snus. Altså, jeg mener at det et utrolig viktig prinsipp, at vi faktisk heller legger mer skatter, mer avgifter på de som faktisk står for forurensningen og står for å ødelegge klimaet. Det kommer til å gå på olje, det kommer til å gå på vannforbruk I mye større grad. Det klart at det påvirker på veldig mange måter. Det gjør at investeringer I disse som gjør disse utslippene blir mindre lønnsomme, på grunn av at kostnadene deres blir høyere. Det andre det går på vil jo gjøre at forholdet mellom kostnadene med fornybar energi og den gamle teknologien kommer jo til å forrykkes, for dermed blir det raskere, mer lønnsomt med sol, vind og annen type teknologi, på grunn av at du ikke har subsidier på oljesiden lenger. Litt om dette med subsidier og også kanskje oljeskatteregimen, for det bringer meg litt inn på det. I Norge har man jo et oljeskatteregime som har tjent oljenæringen vel og landet vel I mange, mange år. Og så står man da overfor et skifte som man gjør nå. Det finnes noe som kalles leterefusjonsordningen, som et system som gjør at de som leter etter olje og gass og ikke finner noe, der går staten inn og dekker 78% av utgiftene hvis man på en måte ikke I skatteposisjoner. En god idé I 2004 da ble vedtatt. Hvordan vurderer du for eksempel en sånn innordning nå? Ja, altså
Det er et bilde vi har brukt litt på det noen ganger, og det er bildet du kjøpte dieselbil med levering I 2030 I dag, og betalt for det. Jeg tror ikke vi ville ha gjort det. Så derfor det å evaluere nå den totale eksponeringen vi som stat og innbyggere I Norge har mot olje, som ble godt illustrert her. Det letteste å gjøre med noe med jo å se på hvilken eksponering mot denne sektoren har vi faktisk gjennom de store investeringene vi har I oljefondet. Men det at man også I løpet av denne perioden evaluerer letekostnader og skatteregimer rundt det, det synes jeg det på tid å gjøre, fordi at det så lange ledetider på det man etter hvert må sette I gang I forhold til når disse inntektene kommer. Og hvis disse inntektene da kommer I perioder der etterspørselen har falt dramatisk og det ikke lønnsomt, ja, da det en høy kostnad å betale. Vil du ha satsa Storebanks penger og kundenes penger på selskaper som går tungt inn I for eksempel Barentshavet, der inntektene først da kan komme omtrent I 2030 som du snakket om nå? Jeg var litt inne på det resonemanget her nå da, og det sier seg selv at vi vrir løpende våre investeringer bort fra CO2-tunge selskaper. Og det masse innovasjoner også som nå skjer på finansiell side. Vi har nettopp nå kommet med et fossilfritt indeksfond. Det har jo for kort tid siden en umulighet. Men nå har vi funnet muligheter til å erstatte for eksempel oljeselskaper, CO2-utslippere med andre selskaper som faktisk opptrer på samme måten på verdens børser I forhold til konjunkturer. Dermed blir det litt risiko med å ta ut også oljeselskapene fra porteføljene. For det har vært den største argumentet her, at hvis du tar vekk den type sektorer, ja, så blir det så stor risiko I porteføljen I forhold til de som måler seg mot de indeksene som der. Nå det mulig å gjøre. Til og med innenfor mandatet til oljefondet, så det nå mulig å få en indeksnær avkastning, og ikke ha, for så vidt, oljeselskaper reduserer CO2-utslippene med 70-80% faktisk. I et intervju med deg I vår rapport, Klima som finansiell risiko, så sa du at du stiller store spørsmål med at oljefondet investerer I fossile selskaper. Staten Norge burde fullt ut diversifisere ved å droppe oljefondets fossile investeringer, sa du. Kan du utdype dette? Tidsperspektiv og den type ting? Altså, nå ikke jeg noen politiker, så jeg skal ikke begynne å gå inn I disse politiske vurderingene. Jeg tenker jo på dette... Men som en økonomisk vurdering, da? Ja, men rent økonomisk, altså, for å si det sånn, da, når jeg skal, eller vi skal vurdere hvordan vi investerer pengene til langsiktig pensjon, så vil jeg jo ikke ta og si at det fornuftig å investere alle de pengene på en sektor eller et selskap. For det en ekstremt stor risiko. Det kan gå kjempebra, men det kan gå helt forferdelig også. Og litt det samme situasjonen vi jo I Norge I dag, når vi på veldig mange områder, både I forhold til det som ikke tatt opp fra Nordsjøen enda, det som vi har I oljefondet, og det vi I ferd med å på en måte bygge ut nå, så det klart at vi har en eksponering mot olje som kjempestor. Og I den grad vi da kan dra ned den eksponeringen, diversifisere den som det sies på finansspråket, og satse på andre ting og få inntekter fra andre områder, så vil jo det være en fantastisk måte å redusere vår risiko I forhold til den forventede avkastningen. Det måten man vil ha tenkt på det rent initialt. Der kommer nok til å få store debatter om det etter valget, men takk skal du ha for at du kom hit. Flott. Rådgivningsselskapene som tilbyr bistand når det gjelder klimarapportering. Jeg prøvde å søke på dette da vi satte sammen programmet her og skulle lage rapport. Det veldig få som tilbyr det, men dere var en av de, sammen med blant annet DNGL. Og hvilke råd gir dere så til kundene, det neste tema. Du leder KPMGs bærekraftsavdeling. Dere et internasjonalt revisjons- og rådgivningsselskap med om lag 1000 ansatte I Norge, og opererer særlig innen revisjon, skatt og avgifter. Du jobber da til daglig med rådgivning og verifikasjon I din miljø- og samfunnsansvar, både I Norge og internasjonalt, og I London har vi også med dette. Hva vil du si status på klimarapportering I dag? Da skal jeg si at det som viktig med rapportering, og spesielt god rapportering, at da investorene som I Norge får den riktige og pålitelige informasjon som de kan ta sine beslutninger på.
Men la oss ta et lite bakteppe. I forkant av Paris-møtet så tenkte KPMG, la oss nå gjøre en undersøkelse, og så ser vi hva de største 250 selskapene i verden rapporterer på klima og CO2-utslipp. Og dette, egentlig, dette må være en smal sak, dette har vi gjort lenge. Jeg har snakket med partneren som var ansvarlig, og han fortalte at kollegaene mine kom inn, og de sa at vi klarer jo ikke sammenligne noen av disse rapportene fra de selskapene. Han sa at det ikke mulig. De må få data, men det kan ikke være sånn. Men jo, men det viste seg at det var ikke mulig å sammenligne de store selskapene med rapportering. Mange av dem rapporterer ikke på CO2 i det hele tatt, og det kan være de store CO2-utslipperne. De færre, ikke alle hadde mål, og ingen forklarte hvordan de hadde kommet frem til de målene. Jeg tror gjennomsnittlig tid på de målene de hadde var 11 år, og det jo alt for lite det perspektivet vi i dag. Så det viser hvor komplekst og vanskelig rapportering på klima er. Men jeg tenker det som det viktigste i forhold til debatten vi har i dag, at tidligere så selskapene rapporterte på hvordan de påvirker miljø og klima. Og det som nå nytt nå med Bloomberg-rapporten, at du skal rapportere andre veien. Hva det med klima som gjør at det får finansielle følger for ditt selskap? Og det snur det helt og får en helt ny dimensjon på det, som kjempeviktig. Før du forklarer nærmere, kan du si noe om hvor bevisste ledelse og styre i selskaper i Norge når det gjelder behov for å rapportere på klimarisiko? Ja, det kan jeg. Altså, hvis jeg sier bare hvorfor dette viktig, har vi diskutert masse nå, at det er viktig for den finansielle stabiliteten i samfunnet. Også WF har satt dette på den toppradaren på Global Risk Report for 2017. Og det viser også at det er selskaper og industrien som den store utslippsaktøren, så det veldig viktig at de kommer på banen. Da denne rapporten kom ut i sommer, så hadde vi et seminar i Nederland, hvor vi hadde mange representanter fra industrien, og de gjorde en liten undersøkelse hvor de spurte har klimafinansielle risiko og muligheter for selskapet ditt? Alle svarte ja. Alle mente også at det ville påvirke strategien deres. Men det var bare halvparten som mente at de hadde nok innsikt i hva de sto overfor, og halvparten mente at ledelsen og styret var ikke nok på banen. Hvis vi da tar for gitt at de menneskene som var på den seminaret i utgangspunktet hadde klima på radaren, så, og det tenker jeg det samme for dere som sitter her i dag, så tenkte jeg at kanskje generelt så vel mitt inntrykk at vi har noen selskaper av de store i Norge, så som Statoil, som har jobbet mye med klima, de har laget et veikart, de har stresset på portføljen sin, og ikke minst Storbrann, som jeg har hørt hvordan dere har jobbet med, og ikke bare vurdere de finansielle resultatene til selskapet, men det mer utvidet økonomiske påvirkningen, gjennom de ser mulighetene for hvordan de kan påvirke klima og gjøre det bra, og redusere risikoene, så tror jeg kanskje at de fleste selskaper i Norge føler at dette ganske vanskelig og litt sånn overveldende å ta inn over seg. Jeg vet ikke helt hvordan de skal forholde seg til det. Men du sier også at det viktig at ledelse og styre i selskapet i dag kjenner til logikken i det som kalles karbonbudsjettet. Hvorfor det? Jo, det fordi at vi har sett at alle selskaper har gjerne rapportert at jo, vi har redusert utslippene med 5%, 6%, 7%. Det veldig bra, men det holder jo ikke lenger. Nå har vi jo fått et budsjett som sier at dette det totale utslippet som vi må forholde oss til. Og for meg så blir det jo litt sånn som luksusfellen. Altså det er jo flott om å redusere forbruket fra 30 til 25 000 i måneden, men det gjelder veldig lite hvis du har 15 000 inntekt. Da intervjuet deg på Energi og Klima, så fremhøver du Storbritannias sentralbanksjef Mark Carneys inndeling av klimarisiko i overgangsrisiko, fysisk risiko og ansvarsrisiko. Og angående overgangsrisiko så sa du at mange selskaper mangler kunnskap om hva strengere klimapolitikk og klimaendringer vil bety for deres virksomhet. Kan du si litt mer om det? Vi har diskutert det som også hørte det for de forrige foredragsholderne, at det går på omstilling. Vi har snakket om biler, jeg er helt enig og tenkte at det var punkt. Jeg ville heller ikke kjøpe en dieselbil om 5 år. Og dette skjer jo veldig fort. Og hvis det har vi i Houston, altså det vil jo ha kjempeeffekt og store kostnader. Det var vel der Kristin som snakket om at du har en fabrikk i Bangladesh som leverer noen små deler til bilindustrien i Skandinavia. Plutselig så blir det en kjempeeffekt av at man får ikke den lille skruen du holder var, som gjør at hele produksjonen stopper. Det har jo store finansielle kostnader. Og så tenker jeg at hvis vi ser for oss, eller vi må jo ta det for gitt da, at myndighetene vil implementere Paris-avtalen. Og da vil vi måtte forvente et helt annet nivå på
på klimareguleringer og prising. CO2 blir jo ikke priset i ETS enda, men det må endre seg. Det tenker jeg helt klart, og så får vi håpe også at myndighetene ser på den mulighetssiden også, at man får, at det blir lettere og billigere å implementere og finne opp klimavennlige løsninger. Jeg glemte å spørre deg om følgende. Hvis det kommer en kunde til deg og sier at nå har jeg lyst til å begynne å rapportere på klimarisiko, hvordan går det frem? Altså, først ville vi kanskje tatt en sånn gap-analyse på hva de har av rapportering, og gjerne da opp mot Bloomberg-rapporten, som vi tenker toneangivende. Jeg synes det må bare si en liten anekdote. Jeg har jobbet med miljø og bærekraft en stund, og det er et ganske tung sak å få dette på banen og få folk til å skjønne hvor viktig dette er. Og så kommer denne rapporten med et navn som ingen klarer å snakke om, og så plutselig så får den liksom forholdsvis mye mer oppmerksomhet enn det jeg hadde forventet. Kanskje er det fordi vi har hatt en norsk medlem der, at det er arbeidet dere har gjort, vet ikke, eller at det er blitt mer sånn finansielt, at man skjønner at dette vil jo påvirke oss. Men tilbake til spørsmålet ditt, så vi ville kanskje gjøre en gap-analyse, hvor vi igjen i dag? Og så vil vi se på modenheten i styresystemet deres. Hvilken prosess har de for å identifisere risiko og muligheter innen klima? Hvordan vurderer de det? Har de styret ledelsen på banen? Har de jobbet med å ta tak i noen scenarier for å bygge på det? Hvordan styrer de risikoene i prosessen, og hvordan håndterer de klimarisiko i forhold til andre risikoer og muligheter som de jobber med til daglig i selskapet. Vi har utarbeidet en del verktøy for å hjelpe kunder, for jeg ser at dette er ganske overveldende og stort å ta inn over seg, for å ta det gjennom de forskjellige fasene, for å se hvor er det vi har risiko og hvordan kan vi håndtere det. Kanskje litt lettelse hos folk, det er når de får det ned på papiret. Ja, jeg håper det. Så er det dette med Mark Carney som har vært opptatt av ansvarsrisiko, og du har også sagt i et intervju hos oss at vi må huske på at det vil være kostnader knyttet til klimaendringene. Hvem skal betale? Dette er det vanskelig å rapportere på, sa du, men det er viktig å huske at det meste har en pris, og at det etter hvert som klimaendringene blir mer uttalt og dramatiske, og dermed gjør større skade, kan komme til å bli naturlig å se for seg at noen må erstatte tapene. Kan du utdype det? Ja, vi har hørt det fra Dahl Gestad og også deg, Anders, at dette kommer til å bli mye viktigere. Og vi ser at det koster, og dette er masse søksmål som er på vei. Og jeg hørte sist at Australia nå har sagt at retten vil legge til grunn at en del av klimarisikoene faktisk er forutsigbare. Og at de vil da si at beslutninger som blir tatt på tross av det, at da kan ledelsen bli stilt ansvarlig fordi de ikke har tatt sin aktsomhetsplikt. Og det tenker jeg vi ser at det kommer til å bli mer, og det kommer til å bli vanskeligere fremover. Vi har snakket mye om også denne saken med Exxon, som har vært mye i media, hvor man sier at, ok, visste de om klima, eller oljeindustriens effekt på klima allerede på 70-tallet, men har da misledet investorene og omverdenen gitt dokumentasjon og kommunikasjon sin ekstern. Jeg hørte sist at det var to professorer fra Harvard som har gått gjennom all dokumentasjon. Og de sa at alt som var intern var 80% at de anerkjente problemet, men jo lenger ut det kom i det offentlige rom, så ble 80% at de stilte spørsmål til landet om oljeutslippene kunne være menneskerelatert. Og de er under en granskning av både SEC og General Attorney i USA, og jeg tror også Belli Vester har sagt at dere har gitt oss feil informasjon i regnskapet og i risikovurderingen deres, som vi har tatt beslutninger på, som vi nå tar på penger på. Utfallet vet vi ikke enda, men jeg tror at man blir stilt til ansvar. Dette blir spennende fremover. Du er opptatt av at man i fremtiden ikke bare skal stille spørsmål, altså hvis man er bedriftseier da, eller et styre. At man ikke bare skal spørre hvor mye skaper selskapet vårt finansielt, men også hvor mye skader selskapet mitt. Og selskapets totale samfunnsverdi bør inkludere de tradisjonelle finansielle verdiene, men også verdiene av samfunnsansvarlig drift, minus verdien av de skadene man forårsaker, sånn som klimautslipp. Hvilke selskaper er mest utsatte her? Det kan jo være forskjellig. Hvis vi snur på det og ser på hvordan Storbrann jobber, så tenker jeg at vi har liksom finansielle regnskapene, det er veldig bra. Men det tar jo ikke innover seg en del av de eksternalitetene selskapene har, som kan være både positive og negative. Det kan være at de har, ikke bare på klima, at de har
gode løsninger fremover som kommer til å redusere utslippene, og så kan man legge de til som en positiv effekt. Hvilken effekt har dette på samfunnet økonomisk? Så kan man ta de negative hvis de da ikke har det. Hvor sårbare er de for det? Det kan være også på den sosiale siden. Har de gode arbeidsvilkår? Har de gode folk for de ansatte, sånn at de får god utdannelse, de får god opplæring, de får god helse? Dette har en samfunnsverdi som ikke blir reflektert i det regnskapet som man ser finansielt, og det tenker jeg en del av den analysen dere med best in class, at man prøver å sette, ok, dette har en verdi fremover, vi vil gå for de selskapene og støtte dem, vi ser at det blir lønnsomt og riktig. Men du har tidligere sagt at bedrifter fremover ikke kan regne med at de vil bli akseptert at de forårsaker skade uten at de gjør opp fra seg. Men kan du være konkret her? Hva slags skade er dette snakk om? Altså, det blir jo som man har CO2. Det kan være helse, det kan være skog, det kan være mer flamme. Altså, hvilke effekter det er. Jeg synes Anders var ganske godt inne på det. At du får, hvis du da ser at her det kommer mye mer CO2, det har en følge for mer flåd, at du da får flåden belagt, eller man har ikke forsikring, hvilken effekt har det? Jo, vi har blitt skadet så mye, man kan klare å verdsette ganske mye. Kan man da gå tilbake til kilden og si, ja, men dette er forårsaket av dere, og da har du ikke som sagt på 30% i Ahavi, som de mente var forårsaket av menneskelige, eller var det da? Ja, av menneskelige CO2-utslipp. Og jeg er helt sikker på at det blir mer av det, mer advokat for at man prøver å teste ut disse hypotesene forholdene hvor man kan legge ansvaret. Det kan høres litt sært ut det i 2017, men i 10 år så vil det jo helt annerledes ut når man får veldig mange flere skader. Og da vil man også forstå, ja, det blir mer dagligdags antagelig. Men du har sagt at du tror at miljørevisjon knyttet til klima vil bli mye mer relatert til finans enn det det har vært før. Kan man få flere eksempler på det? Ja, jeg tenker det er åpenbart. Vi alle her har tatt ut frem hvor mye ting koster, og hva verdien av det er. Jeg ser at vi har jobbet mye med, vi har jobbet med bærekraftverifikasjon og finansiell revisjon tidligere, så vi jobber mye, mye tettere sammen med våre finansielle kollegaer, fordi at det blir knyttet sammen, og vi har den styrke på begge sider, men det må bli koblet. Vi så det for eksempel da Statoil på generalforsamlingen fikk det spørsmål om å teste dette porteføljen. Det er jo helt klart overfor finansielle betraktninger og også miljømessige, og vi da jobber sammen for å få det på plass. Til slutt, 10 år frem i tid, vil det da være dagligdags å rapportere på klimarisiko, tror du? Ja, det håper jeg det er virkelig. Jeg tenker at vi kommer til å se en helt annen type rapportering fremover. Jeg tror den tiden hvor man hadde hatt tidligere, hvor det var en årsrapport for 2012, to strekkende svaret, snakke om det som har skjedd. Der er vi ikke lenger. Vi må kunne ha årsrapporter som går mye mer frem i tid. Og jeg tror at det er veldig viktig for selskapet å tegne over seg. De må få kunnskapene, de må også føle seg trygge i det de snakker om. Og de må gi informasjon som er fremoverbasert, satt i scenarier. Det kan være mer at man må få en kultur som er litt sånn allowed to fail eller safe to fail, at man kan hente. Det er viktig at vi har target som sier vi skal ha en ambisjøs målsetning på 10-50% reduksjon innen så og så lang tid, i stedet for å gå på en safe 2% reduksjon som man kan rapportere på etterfor, så må man heller da kunne si at ja, vi fikk ikke til 10, men vi fikk til 8, for vi har ikke tid til å kjøre en sånn safe prosess, men det krever en trygghet i ledelsen at man tør å stikke hodet frem og snakke litt om her vi vil gjerne være. Det er ikke helt sikkert at vi kommer dit. Ledelse og styre må være samkjørt på dette. Det må de være, og vi må også ha innsikten og forståelsen og tryggheten i at vi kan gi dem, for dette er kjempeviktig for investoren, at de får innsikt i hvordan selskapet håndterer det, sånn at de kan gjøre sine beslutninger på riktig grunnlag. Tusen takk skal du ha, Nette Rønnhøf i KPMG, utenfor din en applaus. Og tilhørere, og til Cicero og Finans Norge for samarbeidet også. Tusen takk til Finansmarkedsfondet som har finansiert dette prosjektet, og dagen i dag også. Følg med på Energi og Klima, som er vår nettside. Der legger vi stadig ut nye saker om klimarisiko. Og bli gjerne abonnent gratis på vårt nyhetsbrev som kommer i gang i uka. Ta med dere rapporter, eller send meg en mail hvis dere trenger flere. Takk for i dag!